Hallo, ok, så jeg skulle bare si til dere at jeg lærer meg 3 ganger 3 blinde. Jeg har hatt lyst til å lære det kjempelenge, så jeg skal nå prøve å få en suksess, som det heter. Så ja, jeg skulle bare si at jeg har begynt å lære det, eller ja, jeg kan jo konseptet, men ja, jeg skal prøve, sånn virkelig prøve. Så ja, jeg hadde ikke noe annet å lage video om i dag, og kameraet mitt har nesten ikke plass til noe mer, så. Men jeg skal få mer plass, og skal lage en bedre video i morgen. Så takk for at dere så på denne lille oppdatering-info-videoen. Ja, ha det bra.